Stevnemøteprogram med første date er tilbake med en ny sesong på TV Norge og Discovery Plus. Og i et av programmene, et av de første programmene, så får vi møte selvfølgelig nylig spennende karakterer, blant annet denne kattekvinnen. Da kan du få hilse på daten din, sitter i bar. Ja, takk for det. Hei. Hei, sånn. Julie. Thomas. Hyggelig. Jeg vet ikke hvordan man hilser nå. Sånn, kanskje? Ja. Hyggelig. Hyggelig. Det her Nidhi. Nei, så katten var fin, den. Men altså, det var kanskje spesielt å ta med den på en date, da. Ja, hvordan raser jeg det, da? Bengal er det. Å, nå vil hun sikkert til deg. Skål, da. Skål, ja. Skål for en hyggelig date already. Jeg har veldig god kontakt med mammaen min, da. Ok. Jeg tenkte kanskje vi skulle ringe henne. Og... Ringe henne, ja? Ja. Ok. Nei, altså... For å være helt ærlig, så synes jeg det var jævla kleint at hun skulle ringe mora på første daten, liksom, og det... Ok. Er du klar? Det var jævla kleint. Hallo! Hei! Nå er du spent, ja. Jeg er på daten nå, ja. Der er du. Her er daten min. Hei, hei. Halla. Vil du snakke litt med daten min? Heisann. Hei. Hei. Går bra? Mamma er mitt hjerte. Hæ? Jeg sa mamma er mitt hjerte, sa jeg. Bor du i Oslo, du, eller? Nei, jeg bor i Ringbu. Jeg hører ingenting. Jeg bor i Ringbu. Jeg tror lyden rapp. Nei, det var kleint. Hun hørte jo ikke engang hva jeg sa. Ja. Nei, jeg får legge på. Gjør det. Kos deg masse. Ja, du også. Ha det. Jeg elsker deg. Ikke nok med at hun har med katt på date. Hun tar også og ringer svigermor på FaceTime. Hva synes du om det, Niklas? Ja, det er jo spesielt. Jeg har jo en sånn foreldrefrykt. Altså, første gang jeg skal møte foreldrene til de jeg dater, er for meg D-dagen. Det er, altså, det jeg føler at jeg løper opp stranda på Normandie. Og det er liksom svigermor var nazistene som sto der liksom. Ja. Hvorfor det? Har du dårlig erfaring? Ikke. Nei, jeg har egentlig ikke det. Jeg pleier å være ganske god med det. Ja. Men jeg føler uansett at jeg liksom kaster meg ut i krigen hver gang jeg skal møte dem. Så det der hadde vært en nei fra meg. Et nei fra deg. Og for øvrig også på katta. Ja. Jeg er jo et hundemenneske selv. For jeg tror ikke jeg hadde tatt med meg Bjarne på restaurant heller, for å si det sånn. Jeg tror kanskje det hadde vært en bedre oppskrift enn en katt, spør du meg. Ja, faktisk. Ja. Det hadde jeg faktisk. Ja.